det farligste stedet på jorda overlever kun de aller fryktløse skapningene. Hils på Normie! Du må være isbjørn Norm! Jeg tipper denne tilhører deg. Den må returneres til Kina med det samme, til et arrangement som bare forekommer en gang hvert hundrede år. Du kan stole på meg. Norm og lemmene er tilbake. Jeg tar den antikviteten hvis det er i orden. Nei. For et hardtslående oppdrag. Ikke vær redd, jeg har kontroll. Med høy fart og spenning. Norm, hvordan går det? Dårlig dekning. Baken min! Hva er av baken min? Et eventyr som aldri tar slutt. Unnskyld meg, hvordan kom jeg meg til universitetet? Studer, det er ingenting du kan gjøre for å stoppe meg. Her er det gode, Leven. Jeg ser å ta med vennene dine. Vi kan klare å slå ham der. Velg med omhu. Ok, så da bare lar vi være å tråkke på de røde steinene. Isbjørn Norm og keiserskatten. Kjapt tips. Hvis du blir tørst, så ikke spis den gule snøen.